Som du kan se i de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann enn kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Det er her vi distribuerer tungtvannet. Bra. Der er vannet. Ok, to igjen. Der er kaien. Tyskerne oppover i tungtvannet der. Thank you.
Det vil holde. Dette må være bygd av vi har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Den metalluken. Det her, jeg må ødelegge alt. Det mer igjen. Jeg må komme inn I bunkeren.
werde die Sache durch diesen dämlichen Idioten nicht ausbaden. Richtig oder falsch? Wir sind mitten in der... Da drüben war ein Geräusch, oder? Worauf wartest du noch? Wann ist kalt, Tesco? Kan du vekka du prøver å lage med, da? Monsteret? Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt som ikke kan kontrolleres. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Leute!
Schritt weiter! Jeg er så stolt av deg, Solveig.